legger merke til at du har begynt å utføre de rollene som NWF har satt deg til å gjøre. Og det er takket være meg. Nå gjenstår det bare at vi får deg til å rette fokus ifra oss på utsida av ringen til deg på innsida. Du sier du tror ikke jeg hadde wrestler klar på forrige show. Vel, Vold, jeg vet, og du vet jeg hadde det. For den wrestleren jeg hadde klar, han er nå du sørger for at det skader. Og det vet jeg. Men ta det helt med ro. Om en av mine wrestlere blir skadet, så har jeg alltid en på lager. Så på 22. august. I Bullsalen. På ondt blod. Da er jeg klar. Da vil ikke jeg vise storsinn. Som forrige gang, da jeg sletta, eller sette en strek over veddemålet. Da er det ingen kjær mor lenger. Da er jeg klar. Og det, Rasmus, foreslår jeg at du også er. For veddemålet vårt er visst gyldig fortsatt. Med min nye wrestler, så er sjansen for at jeg taper like liten. Så du kan komme med så mange dresser som du har vokst ut av, som du bare vil. Men siden du forandrer veddemålet, så tek jeg meg den friheten å gjøre det samme. Om du vinner, så skal jeg gå i denne konfirmasjonsdressen din. Om jeg vinner. Når jeg vinner, Rasmus, da må du ta dressen din og gå. Forlat NWF. Slutt! Og Vold, når Rasmus slutter, da er du blink. Nå kan du gå og slette lyset når du gjenger.